Årets klimaforhandlinger, det 25. partsmøte i rekka, finner sted i Santiago i Chile i desember. I fjor forsøkte partene bli enige om regelboka for Parisavtalen, men på ett punkt klarte ikke å komme til enighet, og det var fordi Brasil protesterte på det som handler om markedsmekanismer, altså hvordan landene skal kunne kjøpe kvoter fra hverandre som del av å oppfylle sine mål under Parisavtalen. Grunnen til at de ikke ble enige er at Brasil i bunn og grunn vil at man skal kunne dobbelttelle kvoter, altså at både landene som kutter utslipp og de som kjøper kvotene skal få det godskrevet på sitt regnskap, noe som selvfølgelig utfordrer den miljømessige effektiviteten av Parisavtalen. Det er også en del land, herunder også India og Kina, som ønsker at man skal kunne overføre kvoter fra det gamle systemet, den grønne utviklingsmekanismen, inn i det nye, og det kan også utvanne effektiviteten av avtalen. Og derfor er det et veldig vanskelig punkt som blir avgjørende å komme videre på i løpet av forhandlingen i Chile, men også på en måte som ivaretar integriteten til avtalen. Blikket er imidlertid rettet fremover mot neste år, fordi da skal alle land i løpet av første kvartal melde nye nasjonale bidrag til Parisavtalen. Det er helt avgjørende, fordi vi vet at de bidragene som er levert inn i dag er langt fra tilstrekkelig til å sikre at vi er på vei mot å nå oppvarmingsmålet på godt under 2 grader, eller helst ned mot 1,5 grad. Vi får derfor et veldig viktig svar neste år når vi ser om landene klarer å levere tilstrekkelig ambisiøse mål for neste periode under Parisavtalen.